Mani, kan ikke vi starte med det alle har lurt på? Dette et forliksdokument? Om at vi enige I alt det som står der? Vel, vi enige I hovedlinjene, og det skyldes at vi bestemte oss ganske tidlig for at nå skal vi starte på scratch. Vi skal lage en ny sosialdemokratisk asyl- og innvandringspolitikk. Og da kan vi ikke på en måte begynne I uenighetene. Det finnes uenigheter, det kommer alltid til å være uenigheter I Arbeiderpartiet på dette feltet, men noen ting vi enige om, og hva vi egentlig enige om? Vi mener at ytterfløyene har I alt for lang tid definert hva som skal være innvandringsdebatten. Enten du for å ta imot alle, eller ikke hjelpe noen I det hele tatt. Og der mener vi at sosialdemokratiet har de beste svarene, og derfor mener jeg at ja, vi enige om hovedlinjene. Sosialdemokratiet skal alltid hjelpe flest mulig mennesker, og vi kan hjelpe flest mulig mennesker der de og skal vi hjelpe mange her hjemme. Silo, var dette forventningen da du gikk inn I utvalget, at du skulle komme enstemmig ut av det? Nei, jeg var litt bekymret for at vi kommer til å være ganske uenige, men vi hadde gode diskusjoner, og vi har forankret politikken godt, både ideologisk, menneskerettslig, men også I partiorganisasjonen. Masud fortalte at han har reist rundt, men det har også vi andre I utvalget gjort. Så jeg vil ikke si at dokumentet et forliksdokument, men et dokument som bygger på Arbeiderpartiets tradisjoner med å være både et solidarisk parti, men også et ansvarlig parti. Ideologien ligger fast, men løsningene nye og oppdaterte, og I tråd med de utfordringene vi står overfor. Mm. Lotte, hvordan har reisen gjennom migrasjonsutvalget vært for en godhetstrand? Du, jeg var jo, som de tror jeg de fleste andre, veldig spent. Og det første møtet, så må jeg innrømme at vi kom litt inn, og så så man seg rundt bordet, og så tenkte man, hvem på hvilken side, liksom, I denne diskusjonen. Så var det Mani, som tok ordet tidlig, så sa han, vi må ikke begynne der. Vi må ikke begynne med hvem snille, og hvem slemme, hvem liberale, hvem strenge. Og det klart med en sånn grunnleggende kjennelse om at vi alle sosialdemokrater, vi ønsker det aller, aller beste, en respekt for at selv om vi uenige, så ønsker vi det beste for flest mulig mennesker på denne jorda, så kom vi godt I gang med arbeidet, og det å lytte til hverandre, og det å faktisk anerkjenne at folk du I utgangspunktet uenige med, også kan ha gode argumenter, det brakte arbeidet sakte, men sikkert fremover, og for meg så var det en reise gjennom å prøve, feile, spørre folk som kan mer om internasjonale konvensjoner enn meg. Jeg hadde mine erfaringer fra 200 akuttbosatte flyktninger I Bodø, som ikke hadde noe som helst, og nære vennskap med folk som virkelig står I en flyktningesituasjon. Og jeg står 100% innenfor denne innstillingen, for jeg mener at det det beste løsningen for å kunne hjelpe flest I en verden hvor mange dessverre fortsatt har store behov. Mm. Mani? Så jeg mener, og det mener jo hele utvalget, at dagens system ikke fungerer. Mm. Det derfor vi trenger nye løsninger. Dagens system inhuman, den urettferdig, og den heller ikke bærekraftig. Og det var på en måte, vi startet med å definere problemene, det jo ofte sånn man lykkes I sitt arbeid. Du definerer hva problemet, og hva skal vi løse? Og derfor så var ikke på en måte taktikk eller valg og hva folk egentlig mener, det på en måte det som definerte vårt arbeid. Vårt arbeid var, hva det som ikke fungerer? Og Masud fortalte om det, ikke sant? Middelhavet jo Europas største gravplass, men det den eneste veien inn. Det går ikke. Nabolandene har jo enormt mange utfordringer, og I tillegg har de millioner av flyktninger som de ikke har kapasitet til å hjelpe. Vi som sosialdemokrater kan ikke stå og se på det. Og derfor mener jeg at det mulig å bli enig, fordi vi enige om problemene, og så vi enige om hovedlinjene I asyl- og innvandringspolitikken. Mm. Silo, et annet tema det har vært mye spørsmål og usikkerhet rundt, det denne solidaritetspotten. For vi foreslår jo å bruke 5 milliarder kroner årlig for å hjelpe flyktninger der ute I verden, eller der de Og noen vil si at vi kanskje kjøper oss ut av problemet. Stemmer det? Nei, det stemmer ikke. Det den viktigste innsatsen Norge kan gjøre for flyktninger der ute. For de flyktningene som Masud snakket om. Og her skiller vi oss veldig sterkt ut fra FRP. Fordi de bruker hjelp dem der de som et vikarierende argument, mens vi faktisk mener det. Det har vært veldig viktig for utvalget å være både ambisjøse, men også konkrete. Og 5 milliarder en betydelig sum. Og det handler ikke bare om å gi flyktningene mat og tak over hodet, men det handler om å styrke deres rettigheter,
Det handler om rett til skole, rett til helse og rett til arbeid. Så Norge skal ikke bare gi penger, men skal også være en menneskerettighetsforkjemper for flyktningene der ute. Lotte, mye av debatten, både i partiet og utenfor partiet, har blitt redusert til å være for eller imot det Masud har sagt i media. Hvordan oppfatter du det, både i utvalget, når du sa klikta, men utenfor utvalget? Den diskusjonen jo veldig polarisert, og kanskje en av de viktigste tingene for meg, som også var en egen motivasjon for å legge frem en sånn, at vi jobber hardt for å bli enstemmig, jo at det viktig at dette ikke blir en så polarisert debatt. Og heller ikke Arbeiderpartiet, så kan ikke dette være en diskusjon man for eller mot noe Masud har sagt i media. Det som jeg tror, jeg var en av de som kom inn og liksom lett etter, du skjønner, en eller annen sånn løsning som både kunne være liksom, litt mer liberal, men samtidig streng og rettferdig. Ikke sant? Vi jobbet oss gjennom masse ulike scenarier, og det som jeg tror, og det anbefaler jeg for så vidt alle oss å gjøre, jeg har fått en del sånn motbør, kom inn og skulle være liksom godhetsstyrann og sånn dette utvalget, så spør folk, ja, hvordan kan du stå på den innstillingen, du enig med det Masud sier? Mm. Og jeg svarer ofte da med å si, men hva alternativet? For i den prosessen jobbet vi oss gjennom i utvalget, vi prøvde ut alle alternativene, kan vi finne en mer rettferdig, kan vi ta imot flere, hvis vi gjør det, hva skjer da? Og jeg, den innstillingen står jeg 100% innenfor, fordi at det en god balanse, hvor vi da prioriterer de som trenger det aller, aller mest, og det grunnleggende sosialdemokratisk. Det skal ikke lønne seg å ha penger til å betale menneskesmuglere. Det skal være, det viktigste det behovet du har, og det FN som aller, aller best til å definere det. Mm. Mani, hva viktig for deg? Sånn i livet, det at ungen min har det bra for barnehageplass, det er det viktigste. Ok, men vi vet du integrert, men hva viktig for deg i dette utvalget? Hvilke perspektiver har vært viktigst for deg? Det viktigste har vært, jeg har også vært med på reiser, vi på studiebesøk, jeg og Anniken var i 2014. På 2013 var vi i Jordan, og så den største flyktningcampen for syriske flyktninger. Der bodde det 120 000 mennesker på et område som var like stort som 6 fotballbaner. Der var det folk som ikke hadde gått på, altså barn som ikke hadde gått på skole i 3-4 år. Og dette jo da 4 år siden, og de barna har fortsatt ikke gått på skole. Og tenk hva det gjør med en generasjon som ikke får tilgang til utdanning. Det viktigste for meg i dette arbeidet har vært å hjelpe flest mulig mennesker. Og jeg mener, og de som sier at dette kopi av FRP, vet dere hva? Dere har ikke lest det dokumentet. Det mener jeg. Fordi det stor forskjell på hva vi og Fremskrittspartiet vil. For det første så mener jeg at bistandspolitikken viktig, kanskje Arbeiderpartiets viktigste nøkkel for å hjelpe flest mulig. For det andre så vil vi ta imot flere kvoteflyktninger, som kanskje det mest rettferdige som finnes. Og for det tredje, vi vil verne om retten for beskyttelse, retten til asyl. Og kjære venner, den retten under press. Flyktingkonvensjonen, den under press. Stadig flere snakker om å fjerne den, om at den ikke gyldig for den tiden vi lever i, og derfor må vi kaste den. Arbeiderpartiet må forsvare retten til å søke om beskyttelse, og det mener jeg en enorm stor forskjell fra oss og Fremskrittspartiet. Ja, fordi noen sier... Bare for å fortsette på det siste der, Silo. Noen sier at migrasjonsutvalget vil forsvare flyktingkonvensjonen ved å svekke den, og at dette ikke henger sammen. Hva har du å si til det? Nei, også vi fremhever flyktingkonvensjonen. Husk etter asylforliket, etter migrasjonskrisen, så skulle Norge ta initiativ til å revidere internasjonale konvensjoner. Men vi mener det motsatte. Vi skal styrke flyktingkonvensjonen i den forstand at tilgangen til beskyttelse skal bli tryggere og mer rettferdig. Som Masud sier, det ikke lommeboka som skal bestemme om de får internasjonal beskyttelse eller ikke. Mm. Helt til slutt. Hva har vært de vanskeligste sakene som synes dere har vært sånn, det her var vanskelig? Du kan starte, Sul. Det som har vært vanskelig å lage en politikk som tar høyde for nye situasjoner som kan oppstå, som migrasjonskrisen, for det lett å lage politikk nå, men politikken må stå seg også når Europa opplever større press. Og da har det vært viktig for oss at noen reformer og prinsippet, også prinsippet om å ikke returnere folk til forfølgelse, ufravikelig. Og at alle internasjonale avtaler vi går inn i skal bygge på flyktingkonvensjonen. Mm. Lotte.
helt annet perspektiv. Jeg synes noe av det vanskeligste har vært å se for meg mennesker som I Norge nå, som, som har bodd I Norge lenge, som kanskje må sendes ut av landet fordi de ikke oppfyller, fordi det ikke rettferdig at det de som får bli. Og en del av de menneskene som jeg ble kjent med høsten av 2015, som ble sendt tilbake til de landene de flyktet fra, tenke, hva ville skjedd hvis vi hadde styrt, passer denne politikken, ville de blitt sendt tilbake da, og erkjenne at ja, det ville de sannsynligvis blitt, fordi det hadde vært riktig. Det å stå liksom, og se for seg de enkeltskjebnene, og vi diskuterer konvensjoner og tall og størrelser, det jo det som kanskje vanskeligst for en sosialdemokrat, men det også det ansvaret vi har, og det synes jeg vi klarte på en god måte I utvalget, og ta med oss at dette dypt. Alle som kommer til Norge og ønsker å bli her, har dypt menneskelige, personlige historier som man ikke nødvendigvis trenger å mene at gjør noe galt med at de kommer hit. De har stor respekt for samtlige grunner som oppgis for å komme til Norge. Det mest rettferdige at de som trenger det mest for å komme, og derfor så må et politisk parti ta ansvar for en helhet, og det synes jeg vi har gjort. Mani. Jeg tenker det aller vanskeligste I den runde vi hadde, det diskusjonen om barna. For det de barna på en måte har ingenting med de valgene deres foreldre gjør. Og jeg har selv jobbet som hjelpeverge for enslige mindreårige asylsøkere, og mange av de barna som jeg hadde ansvar for, fortalte meg at de ble sendt ut mot sin vilje. Men når de først her, da må Norge hjelpe, ikke sant? Så det på en måte... Det var mange sånne dilemmaer, som det dilemma som vi møtte. Hvordan skal vi håndtere det? I dag har vi en regel som sier at jo yngre barna jo større å bli sendt alene til Norge, jo større sannsynlighet det at de får bli. Og jeg mener, det noe som skurrer her. Sånn kan det ikke være. Så der mener jeg at vi hadde gode diskusjoner, og vi har kanskje ikke landet helt der, men der håper jeg partiet fortsetter å diskutere, for vi kan ikke ha en politikk som premierer å sende unge mennesker på farlige veier. Et siste ja- eller nei-spørsmål. Denne prosessen skulle også være en øvelse, prøvelse for Arbeiderpartiet å diskutere innvandringspolitikk uten å være bare for, bare mot. Har vi bestått prøven, ja eller nei? Ja. Ja. Absolutt. Vi har mye sterkere selvtillit I dag enn vi hadde I 2017. Ja. Tusen takk. Takk til dere.